På lørdag har jeg hatt diabetes i 15 år. Man skulle tro etter 15 år med diabetes at jeg kjente min egen diabetes, og at jeg kjente min egen kropp. Men diabetesen min utfordrer meg og overrasker meg stadig vekk. Jeg har jo hatt denne kanalen i litt over et halvt år nå, og jeg vet ikke hva inntrykk dere har av min diabetes. Men når jeg var på sykehuskontroll sist, så reagerte sykepleieren min på at jeg synes at jeg har høyt blodsukker når det er over 10. Men sånn har det ikke alltid vært. Under puberteten og videregående så hadde jeg spesielt vanskelig blodsukker som jeg ikke hadde helt kontroll på i det hele tatt. Og det var en periode jeg hadde HbA1c på over 11. Så jeg har lyst til å fortelle dere historien min om hvordan jeg har gått fra over 11 i HbA1c til under 7. For de som ikke vet hva HbA1c er, så er det en måte å måle ut langtidsblodsukkeret på. Og når HbA1c-en min var over 11, så vil det si at jeg hadde blodsukker opp i 20 hele tiden. Og jeg ble jo på en måte vant til det da, så jeg var ikke alltid så dårlig. Men hvis jeg får opp i 20 i blodsukker nå, så føler jeg meg helt elendig. Det føles liksom som å ha omgangssyken. Men jeg gikk da rundt med høy blodsukker. Kroppen fungerte ikke skikkelig. Jeg hadde masse svingninger, og diabetes sett så var bare alt fælt. Jeg målte ikke blodsukker så mye, fordi at jeg kjente at jeg hadde høyt blodsukker, og at hvis jeg hadde målt blodsukker da, så hadde liksom bare det bekreftet at jeg feilet, at jeg ikke klarte å passe på diabetesen min. Og også så glemte jeg da å sette insulin mange morgener, for jeg bare ville ikke tenke på diabetesen, jeg ville ikke ha diabetes. Og da kjente jeg på vei til skolen at, nei, nå er blodsukkeret mitt på vei opp, nå får jeg høy blodsukker. Og da liksom i gang med de der svingningene opp og ned, og da var liksom dagen ødelagt. Jeg jobbet også som svømmeinstruktør, og da hadde jeg ikke mulighet til å gå opp av bassenget og sette insulin. Så det betydde at jeg etter ferdig på jobb de 2 kveldene i uken, så hadde jeg over 20 blodsukker. Og det er bare fælt. Så det første som fikk meg til å skjerpe meg, det var jo det at først og fremst at jeg målte HbA1c så høyt, at jeg trodde ikke det skulle være mulig å ha så høy HbA1c en gang. Og så sa diabetessykepleieren min også at når jeg har så høy blodsukker, så kan jeg ikke kjøre bil, og da kan jeg ikke få lappen. Og da var jeg 17 år, og holdt på å gjøre meg klar til å ta lappen. Så det å komme på sykehuset og få beskjed om at jeg ikke kan få et skriv på at jeg kan kjøre bil og ta lappen, det er ganske tungt. Så da tok jeg meg skikkelig i nakkeskinnet og klarte å få ned HbA1c-en til noe og 9. Det er jo bra at jeg fikk ned så mye, men jeg bør fortsatt ikke ligge der. Så da spurte jeg sykepleieren min, er det mulig at jeg kan få en Omnipod? Jeg bare, nei, det tror jeg ikke. Så jeg sa, ok, hør på grunnene mine. Og så la jeg frem med det at jeg jobber som svømmeinstruktør, at jeg er mye aktiv, går turer i fjellet, og at det funker ikke med den insulinpumpen. Jeg trenger noe som kan henge på meg hele tiden uten at det er i veien. Og da, etter et halvt år, så fikk jeg svar på den søknaden. Og de sa at ja, du kan komme på venteliste, men da kan du ikke fortsette å ha sensor. Og det gjorde ingenting for meg, fordi at den sensoren min funket ikke uansett, fordi at jeg hadde så utrolig svingete blodsukker at den ikke klarte å henge med. Så den kunne liksom si at jeg hadde 4 i blodsukker når jeg hadde 19. Så den brukte ikke så mye. Og 1 år etter jeg søkte på Omnipod, så fikk jeg pumpen. Noe så utrolig lang tid, og jeg kunne fått så finere blodsukker hvis de bare hadde kjappet seg litt. Men det var
midt i russetiden, og det bare passet perfekt å få den pumpen da. Og jeg kunne endelig jobbe uten å få så høyt blodsukker, og faktisk fungere skikkelig på jobb. For det er jo noe med det også at jeg har ansvar for ungene som er i bassenget, og så skal kunne redde livet deres. Og det var helt fantastisk. Da fikk jeg ned HbA1c på, jeg tror det var 8, men noe. Og det er greit, fordi at da har jeg ikke noen store problemer i fremtiden hvis blodsukker ligger på det. Men jeg følte fortsatt at jeg jobbet så mye for diabetesen min at jeg så gjerne ville gå lavere enn det. For jeg har fått beskjed om alle år at ok, HbA1c-en din skal ligge på 7. Det er målet. Altså, ok, det skal jeg få til. Og så kom jeg til Oslo. Og det første de spurte meg om på kontroll her, det var, har du lyst til å prøve sensor? Jeg bare, ja. Og så fikk jeg prøvd det, og det var fantastisk. Og de søkte etter en Dexcom-sensor for meg til Stavanger. For jeg er folkeregistrert i Stavanger, så jeg får alle medisinene mine tilsendt derfra. Og da fikk jeg, siden jeg hadde kurs allerede, så fikk jeg godkjent den søknaden, så fikk jeg plutselig sensor i posten. Og det var så greit å da kunne slippe å måle blodsukker hele tiden, og bare se på den hele tiden. Det blir jo enklere hverdag. Jeg fikk jevnere blodsukker, og kunne se før det ble lavt, eller før det ble høyt, og gjøre noe med det. Så da fikk jeg HbA1c ned under 8. Men samtidig så bare følte jeg hele tiden at jeg jobbet så mye for diabetesen. Jeg vil så gjerne ha det enda lavere. Så før jul, når jeg målte HbA1c da, så var han på 6,9. Men bak det tallet så er det utrolig mange følinger. Fordi at jeg får høyt blodsukker uansett. Det er ikke noe jeg kommer meg unna. Jeg har perioder der jeg trenger ekstra mye mer insulin, og blodsukker kanskje ligger litt høyt før jeg skjønner at ok, jeg trenger mer insulin. Og det betydde da at jeg hadde føling sånn 2 til 3 ganger om dagen. Og det er jo ikke greit. Det er jo sånn jeg må sette meg ned fra undervisningen og stoppe med det jeg holder på med og få opp blodsukkeret, og så kan jeg fortsette igjen, og så blir jeg utrolig sliten av å ha så mye lavt blodsukker også. Jeg lagde jo en video i høst der jeg fortalte om fordeler og ulemper med Omnipod. Og de ulempene jeg hadde da, som med at pumpen lakk, og det var bare tungt å ta med seg alt utstyret, i tillegg til at jeg hadde så mye lavt blodsukker, det gjorde at jeg fikk søkt om en Medtronic-pumpe, som er sensor på pumpen, og den stopper før blodsukkeret mitt blir lavt. At den ser før blodsukkeret mitt blir lavt, og så stopper pumpen. Her kan du se at på det røde så har pumpen min stoppet, fordi at blodsukkeret mitt holdt på å bli lavt. Så her ser du at jeg har kanskje sluppet 2 følinger. Nå har jeg jo mange færre følinger, og det betyr jo at langtidsblodsukkeret mitt har gått opp. Så sist jeg målte det, da hadde jeg på 7,3. Og selv om da legene sier at det skal ligge ned på 7, så vet jeg med meg selv at det funker ikke. Jeg var der nede, jeg var under 7, og jeg hadde så masse følinger, og jeg fungerte ikke, så nå føler jeg liksom at jeg kan si til legen, jeg har vært der, det funker ikke, jeg må ligge her. Men det er så feil at jeg har følt at jeg måtte gå så lavt og ha så masse følinger bare for at jeg ikke skal grue meg til å vite resultatet og vise se hva jeg får til heller i stedet. Men det at det blir fokusert så mye på HbA1c, det er så feil. Fordi en person som kan ha helt jevnt blodsukker hele tiden uten noe særlig med høyt blodsukker og noe særlig med lavt blodsukker, kan ha det samme HbA1c-en som en person som har skikkelig masse svingninger. Jeg er skikkelig irritert på at Helse-Norge fokuserer så utrolig mye på langtidsblodsukker i stedet for å se på deg som person og høre hvordan du har det i hverdagen. Så det som hjalp meg med å få ned langtidsblodsukkeret, det var jo selvfølgelig å gå ut av puberteten. Det hjalp bare kjempemasse i seg selv det. Slapp så masse svingninger. Og målet jeg hadde med at jeg skulle ha lappen,
Det ga meg en skikkelig drivkraft. Og også det at jeg har fått det utstyret jeg har bedt om, det utstyret jeg har trengt. Selv om jeg måtte kjempemasse for å få gjennom det jeg vil ha. Og jeg har hatt mye nytt utstyr de siste årene, som med Omnipoden og Dexcomen og med Tonic-pumpen jeg har nå. Men det er ikke det at jeg bare vil ha nye ting fordi at jeg får det. Det er fordi at det faktisk hjelper. Det hjelper min hverdag. Så det at Stavanger sier at du ikke kan ha Omnipod og Dexcom, det er bare så teit. Fordi at det hjelper så mye. Jeg visste at det var akkurat det jeg trengte da. Selv om det ikke er det som funker nå lenger, så trengte jeg det da. Så oppfordring til Helse-Norge. Hør på personen med diabetes og sitt og snakke foran deg. Fordi at det er vi som passer på vår diabetes. Det er vi som kjenner vår egen diabetes og vet hva vi trenger.